God dagsverk. Vi sender ut, vi har akkurat skrevet det brev nå, så vi sender ut til alle klassene, hvor alle blir oppfordret til å stille til valg i OD-komiteen, som skal prøve å skaffe jobb og sånn. Og vi har fått godkjenning av rektor i dag til å være med på det. Den forrige året så har ikke rektor vært interessert, fordi rektor har blitt stoppet av ledelsen til